Hei alle sammen! Det er flott å kunne nå dere alle sammen på denne måten. Det er vanskelig i normaltid, og helt umulig har det vært nå under pandemien. MFT har tjenester i hver krik og krok av kommunen vår. Tjenestelederen har stått på for å nå ut til dere alle sammen, og takk til dem for det. 12. mars 2020, den dagen da alt plutselig sto på huet. Hva skjer? Hva gjør vi med? Hva skal vi stenge? Spørsmålene var mange. Vi fikk relativt fort oversikt. Dere haug dere rundt, var sporty og løsningsfokuserte. Omplasseringer, frakkestyring, parkeringsvakter, lagerstyring, utkjøringer, andre måter å jobbe på. Dere fikk det til alt sammen. Mer slitsomt var det kanskje med hjemmeskole, karantener og hjemmekontor. Nedstengningene har siden kommet og gått. Dere har vært fleksible, og vi har lært mye nytt. Og vi har tatt et kvantesprang når det gjelder bruk av kommunale møter. Alt dette har gjort at innbyggerne har fått de tjenestene som de trenger, og som er viktige for dem. Dere har god kondisjon. Hvem hadde vel trodd at vi fortsatt skulle stå i dette etter 15 måneder? Regler har vært fulgt, og vi har hatt svært få smittetilfeller knyttet til vår virksomhet. Jeg er takknemlig og stolt av dere, og at jeg får lov å være leder for så mange flotte ansatte i en flott virksomhet. Dere har stått i usikkerhet, og jeg vet at det har kostet. Dere fortjener alle en stor, stor blomst. Det lysner nå. Vi kan klappe oss på skuldrene og si, ja, dette klarte vi. Nå er det en ny vår, og en ny sommer står for døren. Jeg håper og tror at dere kan kose dere med den sammen med familie og venner, og jeg ønsker dere en riktig god sommer og fin ferie når den tid kommer.